Alie mener det har gått så mye prestisje i saken for spesialenheten for politisaker, at han er redd Jensen ikke får en rettferdig rettssak. Nå er det så mye prestisje i saken fra påtalemyndighetens side, at hvis det viser seg at han blir frikjent, eller i hvert fall frikjent for det vesentligste, kanskje dømt for noe småtteri, da er det vel fare for at det ruller noen hoder på toppen i både spesialenheten og øvre påtalemyndigheten.